Og jeg har ikke hatt så mye inspirasjon i det siste til å vlogge noe særlig, på grunn av jeg føler bare ikke at jeg klarer å lage en særlig god vlogg. Og hvis jeg ikke klarer å lage en god vlogg, da er ikke det noe vits, mens øvelse gjør mest, så ja, jeg skal på trening i dag, og i dagens dag er litt full, så. Ok, nå er litt over en time av livet mitt borte, og ja, på tide å være på butikken og ta og handle litt mat. Ok, den handleturen tok litt tid på grunn av at jeg skulle finne ut hva jeg ville ha, og hvor mye næring er i dem, og hvor mye jeg trenger og alt det. Så ja, det tok sin tid. Sikkert en sånn 20 minutter i butikken bare for å finne sånn 5 ting da. Mens akkurat nå så holder jeg på å tømme et SD-kort til denne harddisken her, sånn at jeg kan ta med 64 GB SD-kort til også. Da skal jeg også ha med 2 batterier. Ja, så hvor er det jeg skal? Nei, jeg og en 4 andre kompiser skal fære på en liten øy. Vi skal være der fra onsdag til torsdag, og da må jeg jo selvfølgelig ha litt mat. Derfor har jeg tatt og kjøpt inn det her. På medielinja våre så har vi en sånn her drømmeprosjekt, da kan vi gjøre hva enn vi vil. Vi har ikke fått oppgaven enda, men vi har hørt om den oppgaven. Så det han kompisen min ville gjøre er å ta og lage en film da. Da skal vi fære på en øya og filme det inn og ja, bare ta og sitte med bål og bare ta og kose oss da. Nå er klokka 2, eller 15 minutter over 2. Jeg tatt og filmet en timelapse, jeg tatt og spist, tatt og pakket litt, ja, jeg har vel pakket litt, ja. Ja, og så har jeg pakket litt, og så skal jeg ta og begynne å redigere litt. Siden jeg må jo få meg 2 timene til å gå, så hvorfor ikke gjøre noe som er litt produktivt? Ok, ha det, Bente. Ha det, folkens. Goodbye, people! Ja, see you tomorrow! Yeah! Ok, Bente, I'm going to leave now, so... For nå, jeg har det, da, Bente. Ha det. Jeg er glad i det. Nei, bare hater jo alle. Hei, Liana. Hei, Oskar. Er du klar? Å, nå må jeg poppe den her. Hvor mange hester er på denne fine sykkelen din? Vi får se om jeg kommer opp. Ok, kun en år. Ja, det skal gå fint, ok? Er det foran jeg skal? Hey, you brown fuck! Get the fuck off my property! Hei, venner! Velkommen til Mohammeds BMW. Kom inn, kom inn, kom inn. Ja, ja, du er inne, ikke? Skal vi gå og cruise i Mohammeds BMW her? I storbyen Oslo, ja? Mohammeds BMW. Her da. Så, det er gamle til gamle. Ok, hva? Morten er jo emo. Hva sier Morten er emo? Og den siste pølsen. Nam, nam, nam. Nam. Nam, så.
Ah, det var Oskar och Morten. Vi kom hit samtidigt. Ser jag till mig. Tusen tack. Hej mamma, hej pappa. Se på mig. Kom an. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hvor vi skal? Skal der borte eller der? Ok. Ja, snur. Klipp som du kan se på, ikke gjør noe med. Å, nei.